Ingenting av det jeg sier fast, så folk som er både mann og kompetente meg kan si stikk motsatte ting, og det er beauty of the internet. Alle jobber forskjellig og har forskjellige ting som fungerer for deg. Det jeg snakker til som er bare mine personlige erfaringer, og det som fungerer for meg. Ta med deg det du vil, og kaste resten på sjøen. Norge som land er god til tre ting nasjonalt. Ski, pandemi og tegneserier. Alle i Norge har nok lest minst en norsk tegneserie i livet sitt. Det er fordi vi har så sinnssykt mange bra tegneserier som blir lagt her, og disse blir lest i både Norge og rundt om i verden. Tenk på Nemi, Pondus, Donald Duck og Co, Bestis, Duns, lista er lang. Men hva er egentlig en tegneserie, og hvilke tegneserier finnes? Det er vanskelig å dele det opp i objektive kategorier, men jeg har prøvd å dele det opp i tre, sånn som jeg ser det i hvert fall. Den første er avistegneserier, eller stripeserier som en også kan kalle det, og det er det vi kommer til å ha mest fokus på her, fordi det er stort sett det jeg lager, og stort sett det jeg leser. En tegneseriestripe er en stripe som forteller en liten historie og slutter i et poeng. Poenget er som regel en vits, men det kan også være noe som får deg til å tenke. Nemi er en stripeserie, og det samme er Pondus, Duns og Lunch. Det neste er tegneseriebøker, og tegneseriebøker er lengre historier som er tegnet i tegneserieformat. Dette kan være oppdikta, eller sanne, eller hva som helst egentlig. For eksempel så har vi Martin Arntzen, jeg kan ikke uttale navnet hans, i Norge, som tegnet hele Sult av Knut Hamsun og ga ut boka i 2019. Og så har vi Steffen Kverneland fra Norge, fra Haugesund faktisk, min heimby, hjemby, som ga ut En frivillig død i 2018, som er en tegneseriebok om farens liv og selvmord. Det finnes lystige tegneseriebokserier også, og en av de er Malin Falk sin Nordlys. Herregud, den er faktisk så bra, alt dette her er så bra, men den spesielt liker jeg så godt. Så hvis du har tid til overs, så les den, og hvis du ikke har tid til overs, så bør du lage tid og lese den. Nordlys av Malin Falk, en bokserie. Det neste og siste, nummer tre, er hybrider. Og hybrid-tegneserier er når en blander tegneserier med for eksempel lengre avsnitt med tekst. Det beste eksempelet jeg vet om er Tegnehanne som skriver for Aftenposten og illustrerer. Fun fact, Tegnehanne var og er min store inspirasjon til å lage tegneserier, og jeg leste bloggen hennes i 2012 og tegnet figurerne hennes med datamus i Paint. Jeg møtte henne på Øya-festivalen i 2018, og jeg tok henne på puppen med en feil når vi skulle ta et bilde sammen, men jeg tror vi er venner nå. Hun er veldig, veldig, veldig kul, så sjekk gjerne ut bøkene eller alt av henne. Gjør det, det er bra. Dette er de tre hovedkategoriene, sånn som jeg ser det. Og under her så har vi alle de andre vanlige sjangerene som kjærlighet, superhelter, spenning, krim, grøssere, og så videre. Og hva som egentlig er en tegneserie, det må egentlig alle få lov til å definere litt selv. Det eneste som ligger i begrepet er at det er en serie tegninger. Jeg har for eksempel fått kjeft for at jeg ikke lager skikkelige tegneserier, men de som kjeftet på meg var boomers som bare leser Fantomet. Så jeg konkluderte med at de bare skulle få lov til å kjefte, og så skulle jeg heller ha det gøy å lage tegneserier sånn som jeg ville lage de. Og det burde du gjøre, så finn fram blyanten og et ark, og gjør deg klar til neste video hvor vi skal finne din tegnestil.